Stavanger, the most beautiful city in the world. Ja, dette hadde jeg aldri trodd jeg skulle si. Det er finere vær i Norge enn i Spania. Stavanger har sol fra skyfri himmel, og Merida har regn. For å ta et eksempel. Når det er 16 grader, eller blir i alle fall det i Merida. Det blir litt varmere, nei, i Stavanger. Det blir nok litt varmere i Merida, men Stavanger med 16 grader nå, det frister mer enn det vi har her, altså, det må jeg jo si. Samme skal det være i morgen. Søndag kommer det litt mer skyer, og temperaturen faller ned i 14 grader. Men det er ikke så verst det heller til å være i herlige Stavanger, din venn i Norge. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten å vesen det.